Og hvis du er tilbake, og jeg bor nå i den nye 56-skoteren, et utrolig kvalitetsskip, som verftet har brukt nesten 30 000 timer på å lage. Når de får høyere produksjon, så regner de med å få med timetall til 20 000. Og verftet har solgt 10 båter allerede, 3 er bygget. Dette her er skikkelig engelsk håndverk. Utrolig flotte detaljer. Og nei, jeg er ikke redd for at kjølen skal falle av. Nå har bruker verftet Lloyds godkjenninger, både under produksjonen og under alle konstruksjonstegningene. Så de mener at det skal ikke være noen problemer. Og all produksjonen foregår også i England, sånn at det skal ikke være noe kvalitetsissues lenger. Og den er tilbake til sånn som man forventer en oyster skal være. Og det er den absolutt. Pluss at den er blitt litt mer modernisert. Enklere rigg, en mer rigg som brukes på andre båter, med spederne med vannet helt ut i rekka, sånn at du får en 150% fock. Lettere å håndtere, mindre krefter. Det er også en Code Zero som vi brukte i stad. Seilte i 5-6 knop i 7-8 knops vind. Så der cockpiten er blitt større. Det er fremdeles sentercockpit, blitt en typisk oysterstil, men det er blitt mer absolutt mer modernisert. Fremdeles så står du ganske høyt bak og styrer. Du står opp på aktivkabinen. Men det er enkelt å komme inn ut av cockpiten mellom rattene. Ja, det er jo tung skutte der, men det flytter seg. Fine seil. Rullemast. Oyster 57 er ren luksus. Her er jo hjertet av båten, eierlugaren, hvor du kan sitte komfortabelt i en liten sofa og ja, jeg vet ikke hva du kan gjøre her, men svære vinduer som gjør at du ser ut i havet mens du sklir av gårde i lett bris utenfor Barcelona, sånn som vi gjør nå. Ikke så gærent dette. Du kan se at det er utrolig flott håndverk i båten. Og typisk litt engelsk, litt tapetaktig vinyl, litt tepper. Det er jo hjemmekoselig. Byssa har alt av det vi trenger. Stor kjøleskap, oppvaskmaskin, mikrobølgeovn, ismaskin, 4 pluss ovn. Ja. Kartbordet er utrolig imponerende. Teknikken her. Alt er lagt opp, alt er merket, alt er med tanke på at en eller annen eier skal ringe og har et problem, så skal da Oyster enkelt kunne hjelpe dem med å finne ut av problemet. Båten har 3 lugarer, 2 bad. Kan du si at gjestelugaren foran er jo nesten like fin som lugaren bak. Litt smalere køya, men utrolig komfortabelt med myke tepper og så er det en barnelugar med køyesenger.